Der er han i løypa og har startet på toppen. Han drar seg bakom kollen på toppen der, bort mot der resten har kjørt. Ja, Vinter han er på ski stort sett hver elg, hver dag han er fri fra skolen. Er han ferdig tidlig på skolen en dag, så ser du han oppe i skisenteret resten av dagen. Han drar seg opp mot den øverste klippen på han også, og går rett ut. Ja da, det er fint. Kontrollerer seg fint inn mot midtpartiet. Svinger bra bort mot den store klippen. Den er sperret på midten, men som dere ser så går han til å hoppe av skavlene på siden. Det gjør Vinter veldig bra. Går han også. Neida, han kruser fint forbi og kjører mot mål. Det er bra kjørt av Vinter. Han får med seg to relativt store elementer og viser at han kan stå fint på ski. Det er moro å se. Applaus for Vinter, gangen skal.